1,5 millioner forsidevisninger. 34 000 artikkelvisninger. 24% av leserne klikket seg videre til Woolands nettside og produkter. En 41,7% økning i kjennskap, vurdering og preferanse. Så, hvordan fikk vi til det? Woolland ønsket å øke kjennskapen, interessen og vurderingen av ullplagene sine. De hadde færre konverteringer i nettbutikken enn de ønsket, og ville øke trafikken på siden. Vi produserte derfor to innholdsartikler. En taktisk og en merkevarebyggende artikkel. I den taktiske artikkelen var produktfokuset stort, med tydelig call to action. Vi satte opp lister over topp 10 vinterplagg for kvinner og barn, og tipset om hvordan style plaggene. I den merkevarebyggende artikkelen benyttet vi oss av en ambassadør for å føre merkevaren og målgruppen sammen på en troverdig og engasjerende måte. Bruk av ekte folk i formidlingen av kommersielle budskap øker troverdighet og kjøpevilje. De to artiklene ble distribuert i en tresaksløsning i Stor-Oslos lokalaviser og i et utvalg storbyaviser på Vestlandet. Inngangene til artiklene ble optimalisert gjennom hele perioden for å øke trafikken.